Et valgsystem er som et urverk. Det er veldig mange tannhjul og deler som griper inn i hverandre. Lavinia er et program som gjør det mulig å studere effekten av et valgsystem i sin helhet. Se hvilke politiske konsekvenser de ulike delene har. Det er ikke et program som er ment for nerder og de som bare er interessert i tall, men det er rett og slett å bidra til å skape forståelse og innsikt i hvordan demokratiet fungerer. For valgsystemet, valgordningen, er en veldig viktig demokratisk rammebetingelse.